Jeg er herlig frelst og døpt i vannet bibelstå. Leve fritt i Kanans land, og Kristus er mitt håp. Går i tro fra Taborskjøy til Eskols dype dal. Frir seg Gud i løse tunge på den øvre sal. Hjertelig velkommen alle sammen. Koselig å se så mange. Velkommen til Sverre. Sigrun er ikke med i dag. Nei. Men du, hjertelig velkommen allikevel. Veldig bra. Velkommen til salig blanding. Det er bra. Og så skal det en i menigheten som skal reise nå langt inn i Ukraina. Ragnar, ANT. Langt inn i Ukraina, det. Langt inn i Greina, nei. Ukraina. Skal ikke snuble for det. Så du skal vel si litt om det, og så synes vi, jeg tenkte at vi som menighet skal være med og støtte litt, støtte Ragnar og den reisa der, som jeg tenkte skulle gi, ta opp en kollekt om det i kveld, men det skal Sverre si litt mer om. Du skal få til å fortelle litt om det du skal. Jeg har ikke så mye, for jeg vet jo ikke så mye da. Du må stå i mikrofonen, den er der. Annet at jeg vet er at vi skal reise i begynnelsen av november. Helt i begynnelsen av november. Ned til grensa i Ukraina og inn i Ukraina til en region som heter Lviv. Og der skal jeg treffe en herremann som heter Vladimir. Og han har vi god kjennskap til, da. Han snakker godt norsk, ellers hadde vi jo ikke reist, tror jeg. For du har jo et problem, da. Du ler da, Nida.
Vi kan jo ikke ukrainsk. Og når jeg sier vi, så skal jeg ha med en kjekk herremann som heter Jan Egil. Nei, jo. Jan Egil Svindland fra Flekkefjord. Og jeg sa det til henne at da må du preke, sier jeg, for vi skal på møter også. Nei, jeg kan ikke det, for jeg kan jo ikke språk, og ikke til engelsk ønsker jeg å preke. Eller. Nei, men det er norsk, sier jeg. Åh. Han tolker til norsk, og han snakker så godt norsk. Så det er liksom slik, og det lager seg så godt til rette. Og vi vet jo ingenting om morgendagen, noen av oss. Og det er jo veldig greit. Men det vi vet da, og vi skal ikke glede oss over at de onde ånder er vårt lydige, men vi skal glede oss over at vårt navn er oppskrevet i himmelen. Og vi skal glede oss i det. Og jeg har lest litt i Markus, jeg har fått det så klart, jeg skal lese Markus evangelium. Og der står det så utrolig mye bra, vet du. Det er helt alt, står det der. Det står veldig mye bra. Jesu virker her på jord. Og hvordan Jesus på en måte brydde seg om folket. Jeg tenkte han brydde seg ikke så veldig mye om... Nei, nå skal jeg fortelle om turen, ja. Vi reiser, og vi skal ha med oss en del ting. På Spire her nå, forrige tirsdag, så pakket de 100 pakker. 100 pakker som inneholder både tannkrem og tannbørste, selvfølgelig da. Og noe godteri til ungene. Og en liten bamse, var det så? Leiker til ungene. Litt såp og litt sånn ordentlig. Så det er noe viktig å gi klapp for, altså. Fordi det er en vanvittig jobb, og ungene har vært engasjert i det å hjelpe ungene bort i Ukraina. Og det er mange som sliter. Så ullsokker, ja. Og for å si det, folk har spurt, kan vi komme til deg med noen klær og slike ting? Så jeg har sagt, skal du komme med klær, så kommer varmedresser til unger og til voksne. For den kan vi putte i en pose og suge ut lufta, så da får vi god plass der. Eller da får vi plass til mange flere. Så hvis dere har noen hengende, vi er jo ofte slik her i Norge, at vi krabber inn i stua og godt og varmt når det er kaldt ute. Men hvis det er noen som har varmedresser hengende eller liggende, enten til unger eller til voksne, så kom gjerne til meg med dem. Vi har begrenset med plass. Men jeg vet litt grann det vi skal ha med. Jeg har fått veldig mange lamper, sånne som går på solceller. Jeg har fått over 100 lamper fra Daniel Johansen i Froland. En lampe som er på størrelse med det her, som de kan lade småting med, da, som powerbank, hvor du kan lade telefoner blant annet, og så er det slik at du må ha lys i timesvis. Og den henger du bare ut på en ledning, så henger du den ut på... Og det er bror til Dag, Daniel. Han var veldig på det her, for jeg spurte henne, kan jeg få kjøpt noen lamper for så stor sum? Så sier han da at ja, da skal jeg kjøpe i gang i noe i Bjorbekk, i menigheten der. Så satte de i gang innsamling og fikk over 75 000 kroner. Det er enormt, vet du. Så jeg fikk hele lageret hans, 108 lamper. Tar det med nedover. Så det skal jeg ha med, også skal jeg ha med voksenbleier faktisk, og barnebleier. Det veier jo ikke så veldig mye da. Pluss at i dag fikk jeg beskjed om å ta med 2 vaskemaskiner. Så det skal jeg ta med. Det er begrenset å få med den Hiace som jeg har, den Toyota Hiace, og så en tilhenger til salig blanding. Jeg har fått låne den. Det er en sånn lokka henger, så den skal vi fylle skikkelig full. Så jeg er veldig spent på at dette kommer til å gå. Og det er jeg sikker på, det gjør jeg. Det går bra, og vi kommer til å reise nedover da begynnelsen i november, og jeg vet ikke når tid vi kommer tilbake igjen. For vi har fått beskjed om at vi skal komme ned på lørdagen, og vi skal være med pastoren i menigheten hans på søndagen på møte. Så reiser vi østover på mandagen. Og vi har reist mange turer til Ukraina og til Russland. Det er flere her som har vært med på de turene. Og nå er det så tøft ni der, blant de kristne og blant alle folk der nede, og de vender seg til Gud, og det er en opplevelse bare å få være med på en sånn reise på en måte dit, og så se hvordan de på en måte har det nå. Og vi skal ikke glemme det nå, selv om vi liksom har problemer med å komme inn eller vanskelig å reise, så skal vi ikke være redde, vi skal ikke frykte. Nå trenger de i hvert fall vårt kristne folke her mer enn noen gang,
Og alle som ber må be når vi reiser nedover, og vi må ikke glemme Ukraina. Og heller ikke Russland. Vi har mange gode venner i Russland som bor i Bryansk-området, og vi har vært i Sorats. Og det var en opplevelse bare å være der da, og de er fattige. Ute på landsbygda i Russland er de fattige, og de er så styrt av de regjerende makter der borte, Putin og kompani. De er så styrt, men det er kristne folk der som ikke vet hva de skal gjøre. Og de er livredde. Ja, kan tenke deg selv, å ha en sånn despot til sjef, det går ikke an. Men sånn er det, og vi må ikke glemme de russiske kristne der borte, eller de russiske folket. Det er veldig viktig at vi husker også på dem, for de kan være med på oss og snu hele den der forferdelige tanken som Putin har. Så nei, jeg er spent, og jeg må huske, dere må huske på, og kona og de som er bortover der, slik østover da, hva gjør dere liksom da? Ja, vi ligger på kne og ber. For det er, du er liksom i en annen verden på en måte da, for det er ikke som, de legger seg liksom ikke trygt om kvelden, liksom de hører kanskje skral både her og der og flyser henne. Men hvorfor skal ikke vi liksom bidra med den verslige hjelpen vi kan? Så derfor tar vi reisen, og jeg er veldig trygg for å ha med Jan Egil. Han er utrolig, det er ikke noe brems liksom. Så jeg er heldig med kona med hjemme da, for hun tenker veldig mye på det her da. Men den jobben de har gjort på Spire, han gjorde nå, Ingebjørg, det er utrolig bra også. Så, ja, vi har det godt her, og det skal vi ha også. Vi skal ha det godt, vi skal ha det godt. Så nå skal vi synge noen sanger her i Svalibladet. Gunnar, jeg oppfordrer han til å synge en sang, eller han synger I Egyptens mørke. Det er en herlig sang. Vær så god, Gunnar. Hæ? Ja. Egyptens mørke, betinget ni ofte Jesus på mitt hjerte banker tilbød meg til frelsens dype fred var jeg sorg betynget da min Jesus talte så sökte evig liv och du skall fred och glädje få och i ro på ham jag gick emot hans bud se då lever jag för Gud nu kan världen si vad helst den Redningen tog han av
Jesu sønn. Skynd deg fra Egyptens mørke inn i lysets land. Gå til Jesus, han som alltid deg bevare kan. Da kan også du få se hvor skjøn han er. Ja, få se hvor frelser kjær. Uten fred og uten glede, sorgfull nedbøyd før jeg gir. Uten håp og uten Gud i denne verden. Og mitt hjerte ei gleden kjente, før jeg til Gud meg vendte da. Først da en evig fred jeg fant. Det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang døde på et kors, en gang for meg på Golgata. Ja, det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang døde på et kors, en gang for meg på Golgata. Hver en dag og hver en stund etter håp og kraft å vandre rette veien. Og min bønn Jesus hørte, han til Golgata meg førte. Og nå kjenner jeg til himmelen det går. Ja, det var min Jesus en gang døde på et kors, en gang for meg på Golgata. Ja, det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang døde på et kors, en gang for meg på Golgata. Snart sin brud Jesus sendte hjem til himmelen ifra jord. Og av nåde skal da også jeg bli med ham. Han i skyene snart skal komme, da er vår vandring omme. Våg og be, se dagen nærmer seg. Ja, det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang døde på et kors, en gang for meg på Golgata. Ja, det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang døde på et kors, en gang for meg på Golgata. Sondre? Ja, det er ikke sånn.
Det er spesielt å samles, men veldig godt. Og jeg har sett fram til møtet i kveld, og jeg vet at Herren kommer til å møte oss. Og vi er veldig glad for den innsatsen som blant annet da Ragnar er med på til Ukraina. Samtidig som vi har da Israel her, bønnesalet henger her ekstra, i tillegg til flagget. Vi står med Israel i denne tiden. Og det som er sterkt er jo at Ukraina også gjør det. Og han som er også presidenten der er jo jøde. Så det er ingen tilfeldighet. Og skal ikke jeg begynne med det, men før vi tar nattverden så vil jeg også si at vi har jo en utsending fra menigheten i Israel, Ariel Frøytland. Får stadig gode, riktige rapporter fra han. Han har jo kontakter helt til topps i Israel. Og jeg har jo vært noe reservert overfor den presidenten som er i USA nå. Men det han gjorde nå var veldig bra. Og jeg tror Herren var med i det. Han fikk ikke anledning til å møte noen av de palestinske grupperingene. Han fikk kun anledning til å møte Israel og Israels statsminister. Og det var et veldig bra møte, med en veldig klar tilkjennegivelse at USA står med Israel på alle måter. Og vi gjør det i fortsetningen. Og det er jo, vil jeg si, noe av redningen for USA også, at de gjør det. Så vi må huske på presidenten i USA, og fortsatt også huske da på Benjamin Netanyahu og lederen for IDF og alle som er involvert nå i det som skjer. Og så må du være veldig selektiv når du hører på nyhetene, for det er mye løgnpropaganda ute og går. Og det er nesten noen ganger du lurer på om NRK og TV 2 skal overgå hverandre i å bringe løgnene først. Og så må de liksom demontere litt etterpå, men det blir som regel veldig beskjedent i forhold til oppslaget. Og som denne løgnpåstanden at Israel hadde bombet etter sykehuset i Gaza. Det er jo ren løgn. Det er jo beviser for at det var jihad som hadde skutt en rakett som gikk feil, og som landet der på parkeringen utenfor. Så det er viktig nå at du er litt nøye med hva du hører, og hva du leser, og hva du tror. Fordi at vi er i en tid nå med en sterk aktivitet i en annen himmel. Og jeg sa det til Ariel Frøytland, jeg sa det til han at jeg skulle gjerne vært ved din side. Og jeg hadde i så fall også kunnet tenke meg å være bevepnet. Og hvis du blir sjokkert over det, så skal jeg forklare det for deg etterpå. For jeg er ikke pasifist. Og det er heller ikke Jesus. Han kommer som løven av Judas stamme. Og det kommer til å bli en veldig konfrontasjon som han kommer til å gå seirende ut av. Men det er godt at vi kan være med i den åndelige krigen som foregår. Den som er i den andre himmel. Og vi har våpen. Og vi må bruke dem. Og du skal få høre litt om det i det ordet Herren har lagt på mitt hjerte. Men ikke minst så er det med bønn og lovprisning, sterke, effektive våpen som kan gjøre at alt det onde som djevelen har i tankene mislykkes, og alt det gode Gud har på programmet lykkes. Det kan vi be om med stor frimodighet. Amen. Amen. Da skal vi dele dette måltidet sammen. Og det er veldig fint å kunne gjøre det, selv om det nå ikke er den siste torsdagen i måneden, så gjør vi det. Det er også mange som er angrepet av sykdom og plager. Og da har vi et måltid her nå som det er mye legedom å hente. Mye beskyttelse imot alt det onde som er ute og går. Så nå må du ta imot det i tro.
og la det bli det Herren har ment det skal være. Ved hans sår har vi fått legedom. Ved hans blod har vi renselse for all synd, og samtidig seier over djevelen og alt det onde. Og det proklamerer vi. Vi forkynner, som det står, Herrens død inntil han kommer. Det gjør vi med stor frimodighet. 1. Korinterbrev 11. I den natt da Herren Jesus ble forrådt, tok han et brød, takket, brøt det og sa: «Dette er min kropp som er for dere. Gjør dette til minne om meg.» På samme måte tok han begeret etter måltidet og sa: «Dette begeret er det nye pakt i mitt blod. Hver gang dere drikker av det, gjør det til minne om meg. For hver gang dere spiser dette brødet og drikker av begeret, forkynner dere Herrens død helt til han kommer.» Og så hvis du tenker som så, ja, men er jeg verdig til å ta dette måltidet? Så er det sånn at det er ikke det det spørres etter. Fordi at den nåden som har blitt deg til del så du kunne bli frelst, den må jo i aller høyeste grad også være nåde som rekker når du skal sette deg til dette bordet her. For det er et nådens dekket bord. Og der kan du ta til deg i Jesu navn. Og så kan Jesu blod rense deg ifra all synd. Og du kan få oppleve at det her blir ingen dom over deg, men tvert imot, det blir legedom og helse for deg. Herre, vi takker deg for dette måltidet som vi kan ha. Og vi priser deg, Herre, for det at ved dine sår har vi legedom. Og ber vi at du velsigner brødet som vi velsigner, og lar enhver som er her nå få kjenne kraften i det fullbrakte verket. Takker deg, Jesus, fordi at det er helse å få hos deg, for alle som trenger det. Og jeg takker deg også for den enhet vi kjenner, at vi har alle del i dette legeme som du ga for oss, og vi ønsker å forkynne din død nå. Og vi priser deg også, for du velsigner du kalken som vi skal dele med hverandre. Den er fellesskap med Jesu Kristi blod, og du sier det, det er den nye pakt i mitt blod. Takk for det blodet, Jesus, som du utgjød for oss, og det er det som er den nye pakt som gjør at alle våre synder kan bli totalt utslettet, og vi har frimodighet til å komme like inn i helligdommen. Velsign du kalken som vi velsigner, og la enhver få kjenne også det, at nå går jeg hjem beskyttet av Jesu blod og lekt ved Jesu sår. Det ber jeg om i Jesu navn. Amen.
dom i morgen. Jeg vet bare om i dag, og jeg låner ingen glede fra en ny framtidsdag. Men jeg vet at han som teller ändå värt ett hode hår. Han vill sörja för i morgon dag för dag. Kanske bäst för
Det var egentlig ment å ha tirsdagstreff på tirsdag, men vi har jo et spesielt besøk i uka, så vi lar det være. Det blir ikke noe tirsdagstreff her nå da på tirsdag, men det er møte torsdag og fredag klokka 19 med Amy Kemp fra USA, og Astrid Weber-Glein blir med som tolk, og Sally Blanding synger. Så det blir et sterke møter, og vi har forventning til Herren. Vi har ikke forventning til mennesker, men vi har forventning til Herren. Og jeg har kjent det lenge at det er tid nå for at mennesker skal bli frelst, og mange skal bli helbreda. Og det har vi tro for vi skal få erfare, også i kveld. Amen. Men da skal vi samle inn en gave. Og Jesus sier noe veldig fint. Han sier at han gjør dere venner, sier han, ved den urettferdige mammon. Han sier ikke bli venner med den urettferdige mammon. Men han sier gjør dere venner ved den urettferdige mammon. Og han sier bruk pengene som det hefter så mye urett ved, til å vinne dere venner som kan ta imot dere i de evige boliger når ikke pengene lenger har noen gyldighet. Og det er veldig aktuelt. Det er det vi har tro for når det gjelder arbeidet vi står i menigheten, enten det er Spire, eller det er menighetens møter og Eli Media, og det som gjør at vi når ut til, i hvert fall for meg må jeg si, til flere enn jeg noensinne har nådd ut med evangeliet til. Og også de besøkene vi får er med og gjør det. Og vi har jo nær kontakt med Inger Øysland og Himmelpartner. Og nå har vi da også en som vi sender til Ukraina og støtter arbeidet der. Og så har vi Ariel Frøytland og Lev Lehmann Israel. Hjerter i kjærlighet for Israel. Så det er noe av det vi har tro for å stå på med, som gjør at det kommer til å være mange i himmelen som kommer til å si takk for du var med. Du er årsaken til at jeg er her. Du var med og gjorde at jeg fikk høre evangeliet. Og jeg er venn med deg i all evighet på grunn av det. Det er det fineste du kan gjøre med det du eier. Og den muligheten har du akkurat nå. Og så takker vi Herren for at han vil beskytte både Ragnar og, hva var det, Jan Egil? Svindland. Og ellers også da de som er der nede. Vi forener oss inn for Herrens nåde, troende nå om det. Far, jeg takker deg for vi får være med og tjene deg. Priser deg for du har gitt oss sånne åpne dører nå, for å nå flere enn noen gang med evangeliet. Og nå ber vi at du skal velsigne på en særlig måte den gaven som samles inn, så at det blir rikelig, at Ragnar kan reise ned der med en rikelig gave, både fra barnearbeidet her og fra menigheten, som går med å velsigne våre søsken og våre venner i Ukraina, som har det så vanskelig. Vi løfter det fram for deg, vi ber for presidenten, vi ber for det ukrainske folket. Vi ber om beskyttelse imot alt dette onde som er blitt mobilisert imot dem. Og vi ber om en åndsutgytelse og vekkelse iblant dem. Priser deg altså for du ser Israel, ser situasjonen der akkurat nå. Vi ber for statsminister Benjamin Netanyahu. Og vi ber for alle de som er nå der for å være med og forsvare det landet som du har gitt dem. Priser deg, for du hører vår bønn. Vi ærer deg for det, far, og vi takker deg, for du lar din salvelse være fortsatt over samværet vårt, i Jesu navn. Amen. Doktor Jesus,
Det er sterkt hvordan velkjente avsnitt i Guds ord kan få en sånn profetisk aktualitet. Og jeg skal lese bare ett vers ifra en slik salme, og det er salme 23. Og hvis du tenker på da salme 23, så kan du ta det til deg personlig. Men samtidig så kan det også være en salme nå, som spesielt da jøder kan gjøre til sin. For alt som står her er også Guds vilje for dem. Og kan hende du er i en situasjon nå hvor du trenger akkurat det som står der, så la det gjerne være en hilsen ifra Herren til deg akkurat det. Men jeg skal lese bare ett vers ifra salme 23, og det er det femte verset. Du dekker bord for meg, like foran mine fiender. Du salver mitt hode med olje, mitt beger renner over. Jeg skal si noe om noe som for meg er daglig, og det er livsviktig, og det er herlig. Det er jo en veldig fin kombinasjon. Daglig, livsviktig og herlig. Og da tenker jeg på tre ting. Jeg tenker på Guds ord, og jeg tenker på Den hellige ånd, og jeg tenker på bønn. Egentlig så er det åndelig talt for oss mat, drikke og luft. Og du vet jo at det er helt livsviktig hver eneste dag. Uten mat så sulter vi ihjel. Uten drikke så tørster vi ihjel. Og uten luft så kveles vi og dør. Og sånn er det faktisk her. Guds ord, det er daglig føde for den som er frelst. Og noe av det som den onde er veldig interessert i, det er at du skal forsømme nettopp det, og ta til deg av din åndelige daglige føde. Jesus sier i Matteus 4:4 at mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert ord som kommer ut fra Guds munn. Og det er det sterke med Bibelen min og med Bibelen din. Det er at det er ord som er kommet direkte fra Guds munn, og som du kan leve ved, som du kan nære deg ved. Faktisk, tenk det, man lever ikke av brød, av vanlig mat, men man lever av hvert ord som kommer fra Guds munn. Og så er vi totalt avhengige av vann, og Gud har sørget for at det er et levende vann, en kilde med levende vann, som er lagt inn i oss når vi blir frelst, og det er Den hellige ånd. I 1. Korinterbrev 12 så står det: vi er alle døpt med en ånd til å være et legeme. Og så står det: og vi har alle fått en ånd å drikke. Det er ikke sånn at Den hellige ånd er bare en drikk som er reservert for noen spesielle. Men alle som har opplevet det å bli frelst, bli døpt inn i et legeme ved Guds ord og ved Den hellige ånd, er blitt en del av Jesu Kristi kropp. Vi har alle sammen fått en ånd å drikke. I Johannes 4 så sier Jesus til kvinnen ved sykars brønn
at hvis du drikker av det vannet der, selv om det var en veldig fin brønn, og den hadde en sterk historie, så vil den tørste igjen som drikker av det brønnet og det vannet. Men så sier han til kvinnen, men jeg har et vann som gjør at når du drikker av det, så behøver du ikke å gå og hente stadig vann, men det blir i deg en kilde med vann som veller fram og gir evig liv. Og da visste ikke denne kvinnen hva Jesus snakket om, så hun sier, ja, men la meg få det vannet. Og jeg tror hun fikk det. Så hun lot krukken stå, og så gikk hun inn og fortalte om at hun hadde møtt en som kunne si henne alt, men samtidig som kunne også invitere henne til å få en kilde med vann som kunne dekke alle hennes lengsler og behov. Og i Johannes evangeliet 7 så taler Jesus om ikke bare en kilde med vann som veller fram, men han sier, av dens liv som tror på meg, skal det som skriften har sagt, renne elver av levende vann. Og det sa han om den ånd som de som trodde på ham skulle få. Så her er det ikke bare snakk om å få oppleve det at du får et beger som du må fylle igjen og igjen, men du får en kilde i deg, og den kilden kan gjennom dåpen i den hellige ånd føre til også at det blir elver av levende vann som du er koblet på, og som ikke bare du kan se på eller høre om, men det flyter igjennom deg til andre. Tenk så herlig. Og helt nødvendig. Og så har du da dette med luft. Bønn er kalt den kristnes åndedrett. Djevelen er veldig redd for at du ber. Og det er mange vrangforestillinger om bønn som gjør at ikke bønnelivet ditt fungerer. Men egentlig så er bønn mye enklere enn du tror. Bønn har veldig mye til felles med det å puste. Puste inn luft. Og det er jo sånn at kristenlivet begynner med å be. Og det er faktisk, ifølge Guds ord, så er det sånn at hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Man hører Guds ord, og så tror man at Jesus Kristus døde for våre synder, at han sto opp igjen, og så bekjenner man Jesus med sin munn, og så blir man så frelst som det er overhovedet mulig å bli. Og det står, hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Så det er sånn at det er bare en bønn unna deg og frelsen, og det er bare å si, Jesus, frels meg. Du døde for mine synder, du stod opp til min rettferdighet. Jeg tror det, jeg bekjenner det, og da blir du herlig frelst. Og siden så fortsetter du selvfølgelig å puste. Det er ikke sånn at når det nyfødte barnet har begynt å puste, så behøver de ikke å holde på. Det er jo sånn at det første livstegnet ofte for et nyfødt barn, det er et skrik. Og i motsetning til noen som synes barneskrik er noe forferdelig, så er det ingen på fødeavdelingen som synes barneskrik er forferdelig. De synes det er veldig herlig. Det forteller, her er det nye verdensborgere som har kommet inn, og de bruker lungene sine, de skriker. Og det er ikke et dårlig tegn, det er et livstegn. Amen. Et klart livstegn. Og det hender faktisk at de får en liten klaps også. Selv om det nå skulle jo være forbudt. Jeg vet ikke om jordmødrene har fått beskjed om at ikke de skal gi barna en liten sånn. Men det er noe med å få lungene i funksjon. Og det er sånn at vi puster uavbrutt. For det er sånn at oksygen gir liv til alle kroppens celler og organer. Vi må til og med puste når vi sover. Ellers dør vi. Ja,
Og noen de puster høyere da, eller mer lydhørt enn andre. Kan være vanskelig for den som er ved siden av i senga. Men det er jo liv da. Amen. Ja. Det er noen som opplever en sånn søvnforstyrrelse som man kaller det for søvnapne. Og det vil si at man opphører å puste. Og så kommer det plutselig brått, og da blir det gjerne veldig mye lyd. Og det er en sånn unaturlig måte å puste på i søvne, og Herren kan hjelpe deg med det. Så ikke du har søvnapne, men du kan sove trygt og godt. 8 timer hvert døgn, det gjør jeg. Jeg har gjort det i flere måneder. Og jeg har tro for å fortsette med det. Og hvis du har problemer med det, så har jeg tro for å løse deg ifra dine søvnproblemer fullstendig. For det er nødvendig for hele kroppen din at du får sove. For da avgiftes hjernen, da skilles ut avfallsstoffer, og da fornyes hele, da resettes hele kroppen din. Og djevelen er redd for at du skal sove godt. Men han kan ikke hindre det. For Herren kan gi deg ikke bare litt sånn avbrutt, dårlig, skrøpelig søvn, men han kan gjøre at din søvn blir søt. Den blir god. Den blir lang, og den blir tilstrekkelig for deg. Og sånn også med ditt bønneliv. Amen. Det som skjer når du ber, vet du, det er at du resettes. Det kommer åndelig oksygen til hele ditt liv som en kristen, dine celler og dine organer. Derfor så står det i 1. Tessalonikerbrev 5:17, be uavbrutt. Og akkurat som noen da om natta snorker veldig og har veldig høylytt, så er det noen som må ha veldig mye lydnivå på hvis de skal be. Men det er ikke nødvendig. Nei. Det er ikke sånn at jo høyere du ber, jo mer svar får du. Men samtidig så er jeg enig med dem som sier at, for de sier du behøver ikke å rope så høyt, for Gud er ikke døvhørt. Men det er også enig med han som sier at de gjør ikke noe om du gjør det, for han er ikke nervøs heller. Neida, så du kan egentlig være veldig fri, men kanskje når du er for deg selv, vet du. Det er derfor Gud sier at du skal ha et sted hvor du er, hvor døra er igjen, så du kan føle deg helt fri. Og da kan du be om en god del av de tingene som ikke du behøver å be om når du er sammen med andre i en forsamling også. En del som utleverer seg så i sitt bønneliv, at det er pinlig å være til stede. Hvorfor kan du ikke la det være i lønnkammeret? Og så kan du komme sammen med menigheten og prise Herren. Amen. I Kolosserbrevet, det 4. kapittel, så står det: vær utholdende i bønn. Våk og be med takk til Gud. Skjønner, det er noe som vi trenger daglig. Det er livsviktig. Og så er det en ting som er til med det, vet du. Det er herlig. Det er herlig. Det jeg taler om nå, det er ikke dine religiøse plikter. Men det jeg taler om, det er dine religiøse privilegier. Det er det jeg taler om. For det er nemlig sånn, det er daglig, og så er det herlig. Jeg må passe meg nå. Jeg er jo på YouTube, vet du. Men de som har sett meg litt før, de skjønner jo det da, at da kan jeg berolige deg med. Jeg har ikke mistet matlysten. Nei, jeg har ikke det. Og det med mat, vet du, det er livsnødvendig med mat og drikke og luft, og så er det herlig. Det er herlig. Ja, ja. God mat er en feststund. Og vi må drikke det som smaker godt. Vannet må være friskt. Vi er velsignet med veldig godt vann der hvor jeg bor. Kommer fra egen brønn. Ja, det er ikke tilsatt noen verdens ting annet enn det som måtte være der av naturlige ting. Og det er fullt drikkbart alt sammen.
en stor velsignelse som mine foreldre fikk da de kjøpte den eiendommen og gravde den brønnen. Og jeg har utvidet brønnkaret, så det er vann hele året, og det er kaldt, og det er friskt, og det er veldig godt. Ja. Det å puste inn frisk luft, det er herlig. Kroppen vår må ha daglig og rikelig tilførsel av alle tre for å fungere, og det gjelder også vårt åndelige liv. Er det lenge siden du har fått noe fra Guds ord som du har frydet deg over? Da leser du feil. Det er noen som leser bare Guds ord for å bli alvorlig. Det ble så alvorlig for meg. Og da må jeg spørre deg, når ble noe herlig for deg? Det er liksom når de kommer og skal bringe noe, det var noe som ble så alvorlig for meg. Og så ser de ut så lange i ansiktet at, ja. Men vet du hva? Jeremia, han blir kalt for gråteprofeten. For han hadde en sånn nød for sitt folk, at han sa, om hodet mitt var vann, og øynene mine var elveleier, så ville jeg gråte dag og natt over mitt folk. Men han hadde noe, vet du, som han gledet seg over. Og vet du hva han sier i Jeremia 15:16? Og det opplevde jeg i dag. Det opplever jeg her nå, når jeg deler det med deg. Du skjønner, jeg spiser mens jeg preker. Du sier, du skal ikke tale med mat i munnen. Det gjør jeg. Det gjør jeg. Ja. Og hva sier profeten? Jeg fant dine ord. Hva betyr det? Det var ikke bare noe som liksom dukket opp sånn. Det var noe han leita etter. Og så fant han. For den som leter, finner. Du må begynne å lete her i det gamle og det nye testamentet. Og så finner du ord som det han opplevde. Han sier, jeg fant dine ord og spiste dem. Dine ord ble til fryd for meg og til glede for mitt hjerte. Å, hvor det er herlig. De skal preke ganske sterkt og godt for kynnerne, hvis de skal matche det jeg får ved å lese Guds ord hver eneste dag hjemme. Og det har vi tro for. Amen. Velsigner alle forkynnere av Guds ord. Og så er det den hellige ånd, han har noen sånne til meg da. Ja, det får være. Fordi at det som er tilfellet med meg nå, det er at jeg får være med å servere retter ifra nådens bord. Men jeg har ikke laget maten, men jeg får servere den. Og det gjør jeg med glede. Det gjør jeg med glede. Det står også noe sterkt i Salme 107, vers 20. Så står det, han sendte sitt ord og helbredet dem og befridde dem fra graven. Så mektig er det ordet som vi deler med hverandre, og som det du blant annet hører nå i kveld, det er at det ordet, det kan komme til deg uten at noen ber for deg, men du tar imot det, og det helbreder deg. Det er helbredelse i Guds ord. Amen. Så herlig. Så Guds ord, den hellige ånd, lovsang og bønn, det er jo også noe så sterkt fordi at det gir seier over djevelen og alle onde makter. Og det er jo en daglig kamp som vi har. Og vi merker i hvert fall nå, jeg har merket det helt spesielt, jeg er etter 7. oktober, at det har vært en aktivitet i åndens verden som jeg tror aldri jeg har opplevet siden jeg ble født i 1947. Så sterkt er det. Så hvis du kjenner at det er et trykk i åndens verden, så må jeg si velkommen i klubben. Og vi har det alle sammen sånn. Vi kjenner det er en veldig aktivitet i den andre himmel. Men desto sterkere er disse våpen som Gud har gitt oss. Og jeg skal lese ifra en salme, salme 149, det er jo den
nest siste salmen, det da, vet du. Og der står det noe veldig sterkt. I det sjette verset. De har lovsang til Gud i munnen, og tveget sverd i hånden. Så du ser, lovsang, det er i din munn et mektig våpen. Og når du har da åndens sverd, som er Guds ord, i hånden, da er du altså så bevepnet som det går an, og fienden er avvepnet. Derfor taler Bibelen om at vi skal ta på oss Guds fulle rustning. Og det er jo meningsløst å gå rundt med en rustning hvis ikke det er en krig ute og går. Så det er jo ikke sånn at vi går rundt med en rustning fordi at vi synes det er litt nostalgisk og festlig, og vi minnes noe som en gang var. Du skjønner, den rustningen vi har nå, den er til bruk nå. For krigen pågår nå. Ikke bare noe som var, ikke bare noe som kommer, er noe som pågår nå. Og hva står det der i Efeserbrevet, det sjette kapittel, fra vers 10? Det begynner med dette: bli sterke i Herren. Og hvordan blir du sterk i Herren? Jo, ved den hellige ånd. I hans veldige kraft. Jeg kjente innenfor møtet, som jeg alltid kjenner, denne totale avhengigheten av den hellige ånd. Og på en måte så er det herlig å tenke at ikke jeg er avhengig av meg selv, og jeg er ikke avhengig av andre, men jeg er avhengig av den hellige ånd. Min lærer, min paraklet, min hjelper. Og jeg kan si deg, du må få et enda tettere og nærmere forhold til han, for han kommer til å hjelpe deg like mye som han hjelper oss. Han er ikke sendt bare for å hjelpe predikanter. Han er sendt til alle Guds barn for å være med og gjøre at du blir sterk i Herren. Det er å bli fylt av den hellige ånd. Jeg er herlig frelst og døpt i vann med Bibels dåp, og døpt i den hellige ånd. Det var Herren som frelste meg, og det var Herren som døpte meg i den hellige ånd. Og jeg tok imot det i tro av nåde. Den hellige ånd er en styrkedrikk. Ja, er det. Og så står det videre: ta imot frelsens hjelm. Du skjønner, frelsen er en hjelm som beskytter ikke minst hodet ditt, tankene dine, alt som foregår der oppe. Da har du frelsens hjelm over det, som beskytter deg. Og så åndens sverd da, som er Guds ord. Og så står det videre der i Efeserbrevet 6: gjør dette i bønn, og legg alle ting fram for Gud. Og det står: be alltid i ånden, våk og hold ut i bønn for alle de hellige. Og så står det også: be også for meg. Og jeg vil gjerne oppfordre deg fortsatt til det. For da kan du få være blant dem som i denne striden seirer. Det er det her som gir styrke. Faktisk så er det jo veldig enkelt og fundamentalt det jeg forkynner nå, men det er så viktig. Og så gjelder det alle generasjoner. Jeg tenker på hva Johannes skriver. Han skriver til fedrene, han skriver til alle som er troende, og så skriver han spesielt til de unge. Vet du hva han sier til de unge? Han sier: dere unge, jeg har skrevet til dere, for dere er så svake. Dere er så veldig utsatt. Dere bør være alles bekymring, for dere er unge. Han skriver ikke sånn. Er det noen som er så veldig bekymret for de unge? Men du skjønner, det er noe som kan gjøre at de unge ikke er svake og ikke blir et bytte for den onde, men tvert imot. Og hva er det? Jeg skriver til dere unge fordi dere er sterke. Og hva er hemmeligheten? Guds ord blir værende i dere.
Og så står det, og dere har seiret over den onde. Det står ikke at dere skal seire, men har, for det har med Jesu fullbrakte verk å gjøre. Og i 1. Johannes brev så står det også noe om denne kampen som er, og det står om antikristelige åndskrefter som er virksomme til de grader. Og så tenker vi, hvordan går det da med meg? Og da sier Johannes i 1. Johannes 4:4, men dere mine barn er av Gud og har seiret over dem. For han som er i dere er større enn han som er i verden. Og det gjelder også det som Johannes særlig nevner, falske profeter. Tenk på alle de falske spådommene som er ute og går om verden og verdens framtid. Og noen tror denne jord kommer til å gå under på grunn av klima. Det kommer den aldri til å gjøre. Nei, nei. Hvis du var like bekymret for det som virkelig er realiteten, som det du hører om klimaproblemet, så kan jeg si deg at det store problemet er ikke klima. Det store problemet er synden, og det har Gud en løsning på. Og når synden også blir utslettet, så blir klima også bedre. Og den hellige ånd gir deg og meg seier over falske profeter, over alle som ikke bekjenner Jesus som Herre, og også over den ånd som det står om i 1. Johannes brev, som kalles for antikristens ånd. Og det er dette som må være oppskriften nå videre i 2023. Det daglig, livsviktig og herlig. Guds ord, den hellige ånd, lovsang og bønn. Tenk hva det står i ordspråket 4. For vi sang jo denne sangen her om Herren som vår lege. Så står det i ordspråket 4 om Guds ord. De er liv for dem som finner dem og gir hele kroppen helse. Hele kroppen helse. Og du kan få lov til å være en seiervinner i Jesus Kristus. Til og med når du går inn i det alvorlige i åpenbaringsboken, og du kommer så langt som ut i det 12. kapittel, da har jo menigheten vært i himmelen en god stund. Men det er noen martyrer der. Og hva står det om dem? De ble beseiret. Nei, det står ikke det. Det står i åpenbaringen 12:11. De har seiret over ham, djevelen. Og hva var det de seiret over? Ved lammets blod og ved ordet, om ordet de vitnet. Så det er de to tingene som gjør at du og jeg kan leve i seier. Det er Jesu Kristi blod, og det er Guds eget levende ord. Ingen som behøver å gå herifra i kveld uten at du er under blodets beskyttelse, og uten at Guds ord er i deg og kan gi deg seier over alt det onde. Og jeg kjente sånn avslutningsvis at Herren sa til meg, si til folket i kveld, hold hjertet varmt, hold hodet kaldt, og ha bena i bevegelse. Da er du klar til innsats. Og jeg tror det er mange som nå skal vinnes for himmelen. Det gjelder konkret i din familie. Det gjelder i nabolaget ditt. Og jeg har begynt å be ut ifra salme 23 hver eneste dag, og jeg sier, Herre, før meg på de rette stier for ditt navns skyld. Og rett som det er, vet du, så er jeg ikke bare på butikken og handler, men jeg treffer noen. Og jeg kjenner det er Herren som leder meg der, og jeg kan få være en representant for han. Det er ikke bare her på talestolen på Eli, men overalt hvor jeg er kan jeg få være med og være et vitne for mennesker. Mange i det nabolaget jeg bor i som skal bli frelst. Amen. Noen har blitt det. Flere står for tur. Det gjelder nabolaget ditt også forresten. Gjør det. Amen.
Det gjelder familien din. Det kan være sånn at du har en bønneliste som du har bedt nå over i lang, lang tid. Nå er tiden da den bønnelista kommer til å bli en takkeliste. For Herren hører og svarer din bønn. Amen. Far, jeg takker deg for ditt ord. Takker deg fordi at vi mister ikke mot det. Og når vi ser alt dette grufulle som skjer, så ber vi. Men vi samtidig har vi tro på deg. Vi priser deg fordi du er større enn alt det onde. Du har seiret over det onde. Og jeg takker deg for vi får være med, ikke i et tog av slagne, ikke av en transport av krigsfanger, men vi får være med i de frelstes seierstog. Du fører oss med i ditt triumftog. Det priser jeg deg for. Jeg ærer deg for det. Takk for at du vil møte mennesker her nå. Takk for at du vil møte mennesker hele tiden framover på en sterk og underfull måte. Du vil være med Ragnar og teamet som reiser til Ukraina. Du vil være med Inge Røysland og arbeidet som skjer der. Du vil være med Ariel Frøytland og Lev Lehmann i Israel. Du har, Herre, oss med på så mange ting. Og de som nå kommer til å høre og se dette møtet, det ber jeg om skal bli til frelse for dem, bli til legedom for dem, bli til oppmuntring og kraft og styrke for dem, så de kan få oppleve dette som er så daglig, livsviktig og herlig. Priser deg for det i Jesu navn. Amen. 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 Ja. Amen. Skal vite at det som er viktig for deg, det er viktig at du ser det er enkelt. Jeg har ikke gjort det vanskelig. Jeg har gjort det mulig for alle mennesker å bli frelst. Jeg har gjort det mulig for alle mennesker å få del i liv og overflod. Jeg har gjort det mulig, sier Herren, og jeg har gitt deg en vei som er ufeilbar. Jeg har gitt deg en måte å få oppleve og ta imot, og det er ved tro. For alt er ferdig. Da blir du frelst av nåde ved tro. Da blir du helbredet av nåde ved tro. Da blir du en seiervinner av nåde ved tro. Du blir fylt av min hellige ånd av nåde ved tro. Du er en av dem som har vært et angrepsmål for fienden i lang tid. Og det har ikke bare gjeldt deg, men det har gjeldt din familie. Og du har vært i situasjoner hvor du tenker, jeg orker ikke mer, men jeg har en hilsen til deg. Jeg har seiret. Jeg er på tronen. Jeg har makten i mine naglemerkede hender. Det er svar underveis til deg. Jeg har engler som har fått i spesielt oppdrag å besøke deg og ditt hus. Og de kommer ikke med dom, men de kommer med frelse til deg og til din familie. Jeg vil gi deg en fornyet, åndelig matlyst. Jeg vil gjøre det sånn at du setter deg og tar mitt ord, og det blir mat for deg. Det blir festmåltid. Den hellige ånd er med og levendegjør ordet for deg. Det blir mat for deg, det blir styrke for hele deg, sier Herren. Og ditt bønneliv blir forandret. Det blir ikke en langtekkelig, vanskelig plikt som du har,
Men det blir en måte å puste på. Det blir en måte på å åpne deg for himmelen på. Og som kommer med energi til hele deg, sier Herren, og gir liv til alle dine celler og alle dine organer, fordi du puster inn den hellige ånds livgivende kraft. Jeg vil la min hellige ånd fylle deg. Jeg vil la mitt ord bli levende i ditt hjerte. Jeg vil lede deg, sier Herren, så du går i ferdiglagte gjerninger, og du skal få oppleve den rikeste tid. Den er nå. Den er nå. Du skal ikke bare tro det kommer en gang langt fremme. Du vet intet om i morgen. Men du har tiden nå. Jeg vil bruke deg nå, sier Herren. Det er derfor du lever her, for jeg vil bruke deg nå. Jeg vil utruste deg, jeg vil velsigne deg, og du skal få oppleve den rikeste tid, den kommer for deg akkurat nå. Amen. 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 Synger det. Jeg har opplevet at det har Herren egentlig gjentatt nå så mange ganger. Siden vi begynte her. Det var jo et mektig møte her før jeg kom tilbake ifra Sørlandet i sommer med Gordon Tobiasen. Og jeg tror det er, begynner å nærme seg kanskje 2000 som har sett det. Og det er veldig sterkt å merke hvordan også da det er budskap rett inn i situasjonen. Det er veldig få som egentlig fikk noen forvarsler om 7. oktober. Kanskje litt påfallende. Kanskje er det sånn at du skal ikke vente på at det er noen profeter som skal fortelle deg hva som skal komme, men du har det her i Guds ord. Det er noe som er mye sterkere enn noe annet, og det er Guds eget ord. Det profetiske ord. Det tar aldri feil. Og det kan du navigere etter i denne tid. Og særlig har Herren sagt det, nå er tiden. Nå vil jeg velsigne deg. Nå vil jeg helbrede deg. Nå vil jeg fylle deg med min hellige ånd. Nå vil jeg gi deg bønnesvar. Nå vil din familie bli frelst. Nå vil dine naboer komme til tro på meg. Nå vil du bli kontaktet av mennesker som ikke du har hatt med å gjøre på mange år. Plutselig så kommer de til å kontakte deg. Hvorfor? For de vil få et møte med Herren. Og Gud vil bruke deg. Amen. Amen. Da blir det veldig interessant og spennende og herlig å leve. Er det? Er det, skjønner du? Amen. Sverre snakket om bønn, er det på en grunn, eller? Nei, kanskje. Så da måtte vi prøve en ny sang her, som vi ikke trenet på den før en gang. Bare prøvde den i stad, så vidt. Den er fin. På kne i stille bønn for Gud, der åpnes livets død. Der kommer trette sjeler frem for ham. Her er det liv og kraft å få for trette syndere. Og Gud han setter hjertene i brand. Ja, bønnens makt er helt utenkelig. Den løser bånd og setter sjeler fri. Jeg vet at mor og far de bar min sjel til livets vann. Takke Gud at jeg kom hjem til ham. Jeg takker mor og far for hva de lærte meg om bønn. De lærte meg å søke Gud i lønn. Jeg kan det ei forklare, men jeg vet det er en makt som er i dette.
sa. Ja, bønnens makt er helt utenkelig. Den løser bånd og setter sjeler fri. Jeg vet at mor og far de bar min sjel til livets vann, og jeg takker Gud at jeg kom hjem til ham. Sjeler fri. Jeg vet at mor og far de bar min sjel til livets vann, og jeg takker Gud at jeg kom hjem til ham. Det er vel mulig å komme fram og bli bedt for noe, Sverre, hvis det noen ønsker det. Det er absolutt det. Det er muligheter for å komme fram. Vi har salveduker her også. Noe av det siste jeg gjorde før jeg reiste hjemmefra var å lage noen nye. Og det er mange måter du kan få møte Herren på. Men vær frimodig, du som har behov i kveld, og gi deg til kjenne. For Herren er her for å møte deg. Herren er her for å møte deg. If Jesus comes tomorrow to spend some time with you, would you answer all his questions or lie to hide the truth? Would you welcome him with open arms? Or even let him in. If Jesus comes tomorrow, what then? If Jesus calls your number, would you leave today? Are you ready to your worldly goods and walk away? Would you take a month of Sundays just to tell him of your sin? If Jesus comes tomorrow, what then? If the sky turns black as midnight in the middle of the day, and somehow you knew that Jesus would soon be on his way, would you have to beg forgiveness? Or could you reach out and take his hand? If Jesus comes tomorrow, what then? Thank you.
Slik som kvinnen ved brønnen jeg søkte de ting som intet kunne gi, men da jeg hørte Jesus stemme, jeg har vann som aldri tørker inn. Så fyll mitt beger, Gud, jeg vet du kan, Gud. Slukk den tørst som brenner i min sjel. Brød fra himlen fyller
løfter meg opp med din sterke hånd. Du styrker meg alltid og gir meg litt mod. Fader, du gjør det igjen. Frykt ikke, sier ditt ord. Mist ikke mod, for jeg er jo med deg. Du gir meg trygghet og ro, beskytter, bevarer der gjennom farer. Fader, du gjør det igjen. Du løfter meg opp med din sterke hånd. Du styrker
har med velsignelsen nå, og så er det alle hjertelig velkommen etterpå her nå. Det blir servering, og vi har fellesskap med hverandre, så det er du velsignet med også. Amen. Ja. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfte sitt åsyn på deg og sitt ansikt mot deg og gi deg sin fred i Jesu Kristi navn. Amen. Amen.